cara vai ter a filha pra mim. Best keep in Europe. Hey! Tá bom. Just wait it out. Velho bro. Lindo, velho. É isso. Double hardware and something. I thought that was sorry, bro. Jeg vet ikke hvorfor, men det var ikke så viktig for meg lenger. Når jeg tappet mot Nea. For det var jo som han er litt bra. Jeg prøvde å vinne liksom, men det var ikke så viktig for meg lenger. En ur til veggen. No respect! Big metal. Takk over. Det casuals utover kvelden. The violence.
rekord. Så har du spørt. Kjøp bag til. Fortsett sånn. Veldig bra. Nice. Nice. Oh shit! Ta blokk. Nice. This is the last Nice, Vegas.